Arnstad. President, med den forrige taleren så fikk en et øyeblikk en følelse av at vi var langt inn i en budsjettdebatt om et budsjett ingen enda kjenner. Dette er jo en trontaledebatt som handler om den parlamentariske situasjonen, ikke minst mellom regjeringen og dette støttepartiet FRP. Men som opposisjonsparti så må jeg jo si at det blir jo sikkert ganske interessante budsjettdrøftinger basert på det innlegget som ble holdt nettopp. President, for dette er den siste trontaledebatten før valget neste år. Dette er den siste trontaledebatten før et stortingsvalg. Og gjennom 7 år så har den høyreledede regjeringen nå sentralisert, lagt ned tjenester og ført en politikk som har gitt både distriktsopprør, kystopprør og dårligere lokale offentlige tjenester. Trontalen var imidlertid fri for all omtale på noe som kunne ligne om distriktspolitikk. Og jeg tror nok at statsminister Erna Solberg og regjeringen nå satser alt på at velgerne skal ha glemt spørsmål om sentralisering og distriktsopprør fram imot valgdagen i 2021. Fordi den ekstraordinære situasjonen det siste halve året har jo på mange måter flyttet fokuset bort fra regjeringens egentlige prosjekt. Det politiske innholdet i den 7 år gamle avtalen mellom Høyre og FRP. Og nå prøver nok regjeringen å styre skuta inn i smulere farvann. Nå reiser Høyre folk rundt omkring og sier at det har ikke vært noe distriktsopprør. Og så prøver jeg å redusere betydningen av det her, og av alle diskusjoner egentlig om distrikt, til å handle om diskusjoner om fortiden. Presidentvalget 2021 handler om politisk kurs og politisk retning. Det denne regjeringen kaller reformer har i mange sammenhenger vært en ren sentralisering og ønske om store enheter, uten noen begrunnelse om hvorfor hvordan det skal bedre kvalitet og innhold. Høyre har fokusert på systemene, ikke menneskene. Det skaper et samfunn med større forskjeller og avmakt. Regjeringen har brukt både press og tvang mot kommuner og fylker for å få sammenslåinger som hverken henger på greip eller har oppslutning blant innbyggere. 2 meningsløse gigantfylker står igjen som en påminnelse om det. Troms og Finnmark og Viken. Troms og Finnmark som er større enn en rekke europeiske land, og Viken som har et innbyggertall som er på 1,2 millioner og går fra Hallingskarvet til Halden. Begge fylkene uten indre sammenheng. Høyre har blitt så opptatt av regioner at de har glemt folkene som bor i dem. Regjeringen har også presset fram en politireform som gjør at en rekke lokalsamfunn, både i by og bygd egentlig, har mistet sitt nærpoliti. Det er som den nylig pensjonerte politimannen Geir Tveit fra Grønland politikammer sa det. Vår kompetente politistyrke hindres hver dag i å utføre det arbeidet de er dedikert for, fordi etaten er mer sentralisert og toppstyrt. Gjennom 7 år har den samme sentraliseringsfilosofien blitt anvendt både på akuttsykehus og fødetilbud, på universitet- og høyskolesektoren, på de lokale domstolene, tingrettene. Noen plasser er det lagt ned, andre plasser tømmes tilbudet sakte, men sikkert for ledelse og innhold. De utarmes og håper til Høyre og FRP er nok etter hvert at de skal modnes til nedleggelse. Hele denne 7-årsperioden har regjeringen ført en politikk ved hjelp av både små og store grep, som har gjort tilværelsen vanskelig for norske distrikt, og virret til fordel for de store enhetene og de folketunge områdene. Distriktspolitiske virkemidler som bidro til aktivitet og investeringer i mange kommuner er radert ut. Konsesjonsgrensene i landbruket er økt og bidrar til større bruk, samtidig er importkvotene strekt til det ytterste. I fiskeriene så har regjeringens politikk nå ført til en splittelse innad i fiskeriene som vi ikke har sett siden Trollfjordslaget i 1890. Statlige arbeidsplasser er trekt ut av distriktene gjennom nedlegging av en rekke kontor, skattekontor, NAV-kontor og andre funksjoner. President, regjeringen ser ut til å arbeide utifra en slags hypotese som sier at de små enhetene og alle som bor ytterst ut et eller annet sted er for dyr i drift. De burde helst flytte. Det koster for mye å opprettholde tjenestetilbud og arbeidsplasser. Det er for dyrt å opprettholde infrastruktur og vedlikehold strømkabler og legge fiber til hus som ligger spredt og langt unna sentrum. Sånn vil ikke Senterpartiet tenke. Likeverdigheten og tilliten i dette samfunnet innebærer at vi må se og anerkjenne utfordringene i landet uansett hvilke deler av landet det handler om.
Vi må I det hele tatt tro på hele Norge. Tidligere Høyre-statsråd Victor Norman hadde en interessant innledning på en distriktspolitisk konferanse som jeg var på I forrige uke. Han mente at bosettingsmønstret var et fellesgode som vi ikke hadde råd til å miste, og at det var behov for en ny og kraftfull distriktspolitikk. Senterpartiet mener det trengs helt nye verktøy I distriktspolitikken. Framfor alt så trengs det en erkjennelse av at distriktspolitikk ikke kan løses av helt generelle og nøytrale virkemidler. Det må løses med målrettet satsing. Derfor foreslår Senterpartiet blant annet bygdevekstavtaler, en langsiktig satsing på de kommunene som har de største næringsmessige utfordringene. Derfor så foreslår vi redusert selskapsskatt I distriktene. Og derfor så foreslår vi bredbånd, ikke til 92% av befolkningen, ikke til 95% av befolkningen, men absolutt til hele befolkningen. President, koronaepidemien har preget oss det siste halvåret. I starten så gjorde partiene på Stortinget en stor innsats for å komme fram til felles løsninger på mange av utfordringene. Det var et viktig arbeid, både når det gjaldt lovgivning, når det gjaldt helse og når det gjaldt økonomi. Men I dag den perioden imidlertid over. Nå velger regjeringen å snakke med sitt støtteparti FRP, framfor å snakke med alle de politiske partiene. Da det desto viktigere at prosessene preget av åpenhet. Og Senterpartiet bekymret for om den kommisjonen som nå skal evaluere gjennomføringen av koronasituasjonen, vil gjennomføre sitt arbeid I tilstrekkelig åpenhet, altså I full åpenhet. Da pandemien brøt ut, så var regjeringen dårlig forberedt når det gjaldt helseutstyr. Og kommunene ble de første månedene nedprioritert. Da det litt sørgelig at den beskjeden som kom I forrige uke om at kommunene ikke lenger vil få hjelp fra det nasjonale beredskapslagret om å bygge egne lager for utstyr, da det litt sørgelig at den kommer på det tidspunktet den nå gjør. Regjeringen må ikke svikte eget beredskapsansvar midt under pandemien. De må ikke unnslå seg sin egen koordinerende rolle. Det klart at det å legge dette ansvaret over på kommunene kan bli en økonomisk byrde som går ut over andre tjenester som oppvekst og eldre. Og Senterpartiet bekymret over regjeringens holdning til kommune-Norge. Til kommunene som står på og gjør en stor jobb med å beskytte sine innbyggere, med testing, med smittesporing og med helsetjenester. Det gjør det heller ikke bedre når helseministeren kommer med utsagn om økonomistyring I kommunene som oppleves som en smule arrogant. Det vitner I alle fall om at regjeringen har en vei å gå når det gjelder å lytte til kommunesektoren som har hatt store ekstrakostnader knyttet til hele koronasituasjonen. President, så har jeg lyst til å nevne en liten ting til. Senterpartiet bekymret for de strenge reglene som eldre og funksjonshemmede har vært utsatt for det siste halvåret. Å holde tilbake besøk fra de nærmeste og nekte pårørende å komme inn for å hjelpe sine nærmeste med helt grunnleggende ting. Det så mange eksempler på at dette har vært praktisert uklokt. Fremover så må vi bli bedre til å balansere målene om godt smittevern opp imot behovet for kontakt med venner og familie. Isolasjon og ensomhet alvorlig. Og derfor så fremmer vi Senterpartiet I dag et forslag, fordi vi mener det nødvendig med en bedre kartlegging av myndighetens håndtering av besøksrestriksjoner og besøksstans. Det et felt der alle sider må fram, sånn at vi også kan lære av det for fremtiden. President, med det tar jeg opp Senterpartiet sine forslag. Da har representanten Arnstad tatt opp...